skal bli bra også for dem. Så bærekraftsmålene ble jo vedtatt i 2015 den, av FN. Og da var de akkurat ferdige med å... For før bærekraftsmålene var det noe som heter for... Tusenårsmålene, de 8000-årsmålene, som ble vedtatt i 2000. Og da de begynte å komme til 2015, så mente FN at ja, vi har oppnått veldig mye på de 1000-årsmålene. Det ser ut som vi er ferdig med å oppnå dem. Men samtidig så de at det var behov for å gjøre mer både på fattigdom, klima og miljø, og på mange andre områder. Og dermed så fikk vi de bærekraftsmålene. Og i 2019 så sa den regjeringen som nettopp har gått av, men den nye er nok helt enig, at når vi skal holde på med planer, sånn som det her, kommuneplanen, samfunnsdel, våres masterplan, så skal plan være bærekraftig, og skal preges av de miljømålene, de sosiale målene og de økonomiske målene. Altså det skal være økonomisk, sosialt og miljømessig bærekraft. Og så er det mange måler. Det handler om utdanning, det handler om helse, og det handler ikke minst om mål nummer 17. Samarbeid for å nå målene. Det er mitt favorittmål. Da. Det er mitt number one, men vi har noe en som går spesielt på byer, ikke sant? Og at vi skal ha bærekraftig byutvikling. Ja, det her er jeg snakket om. Det her er Hans Petter snakket om, så vi trenger ikke å dvele så mye ved det. Det som er det fine er jo at det er ikke bare vi som jobber med det her, og ikke bare alle i Norge, men det her er internasjonalt. Alle jobber med det her. Og ikke minst de store internasjonale organisasjoner som EU. Og det preger jo alt vi holder på med i dag. Når jeg møter næringslivsaktører, om det er IKEA eller Skanska som bygger hus og eiendommer, eller om det er Sparebank 1 SMN eller andre, så holder de på med å gjøre om måten de jobber på, sånn at det skal være bærekraftig. Og vi har veldig mye bra i Trondheim, innenfor næringsliv og innenfor bærekraftig næringsliv. Vi har faktisk det nordligste powerhouse i Trondheim, liggende på Brattøra. Det er et bygg som produserer mer energi enn det bruker. Det er ganske utrolig. For 10 år siden så var det ingen som trodde at det gikk an. En ny teknologi og nye måter å gjøre ting på gjør at det er mulig. Og nå skal man lage et stort boligområde som produserer mer energi enn det bruker. Jeg må jo si at jeg er ikke så klok at jeg skjønner hvordan det er mulig, men det er vist mulig da. Det gir oss et visst håp for fremtiden, tenker jeg. At det går an å gjøre det. Men dette er en kjempestor dugnad som alle sammen er med på. I Trondheim har vi noe som heter for Grønn Barneby. Jeg vet ikke om dere har hørt om det. Men alle barnehagene og alle skolene må sertifisere seg for å få det som kalles et grønt flagg. Og når de, for å få det grønne flagget, så må de jobbe med bærekraftsmål. De må jobbe med kollestem og med bærekraft da. Det dreier seg om å lage gode nærmiljø. Det dreier seg om å ta vare på miljø og klima. Men det sosiale delen av det er kjempeviktig, og det skal vi snakke litt mer om. Det der er sosial bærekraft for meg. Det at vi kan samles barn. Vi har laget en ny strategi for hvordan unger, hvordan vi skal jobbe med unger og barn skal ha det i Trondheim. Og det kaller vi for sterke barnefellesskap. Eller steinsakspapir som vi har kalt det. Altså en sterke barnefellesskap. Det trenger vi. Og hvis noen faller utenfor det fellesskapet, om det er i nærmiljøet, eller om det er i skolen, eller om det er på fritida, så blir det veldig vanskelig å komme inn igjen. Så det vi gjør i barnehage, det vi gjør i idrettslagene, det vi gjør i kulturskolen, det vi gjør som foreldre, besteforeldre, er med å skape disse sterke barnefellesskapene. Og det er ikke bare ungene som må ta ansvar for det. Sterke barnefellesskap dreier seg også om voksne som tar del i de fellesskapene. Det er kjempeviktig. Og jeg mener at etter hvert så blir vi ganske flinke til å gjøre det i Trondheim.
Men vi må bli enda flinkere. For fortsatt så er det en del unger som faller utenfor. Og som har det trasig, og som ikke kommer inn igjen. Som faller utenfor utdanning, som faller utenfor jobb, og som faller utenfor det sosiale fellesskapet. Det har jeg et ansvar for. Ja, og det sier seg liksom litt selv da. Når vi har det her sosiale fellesskapet, så står vi evig mye tøffere, klarer mer, blir mer robust, tåler en trykk. Vi får jo alle trykk som mennesker. Vi får noe smeller gjennom livet. Men har vi barne, har vi de sterke fellesskapene, så klarer vi det. Da blir vi mer robust. Men vi trenger også fellesskap når vi blir godt voksen. Det, sosial, det må være sosialt bærekraftig også når du blir eldre. Om du er på institusjon eller når du er hjemme. Jeg tror dessverre at det er ganske mange som bor hjemme som er ensom. Hvordan sørger vi for at de ikke er så ensom? Så, og jeg vet at det er mange som er engasjert i det, og det gjøres gode ting da, ut i nærmiljøene. Men jeg tenker, hvordan lager vi et system der færre blir ensom? Hvor kan kommunen gjøre, og hvor kan nærmiljøene gjøre for det? Det er sosial bærekraft. Inkludering og mangfold. Dessverre er det en større andel av dem som kommer flyttende til oss fra andre land, fra andre nasjoner med en annen bakgrunn. En større andel av dem som havner utenfor. Det er også noe som vi må gå inn og dypere inn i, for å se hvordan får vi dem inkludert i kultur, i idrett, i skole, i sosiale sammenhenger. Men mange blir også inkludert. Ja. Og så når vi har vært ut nå på, og nå er ikke jeg som har vært så mye ut, men han har vært ut og litt da, med dette arbeidet rundt denne samfunnsplanen, AC-planen, så møtte vi eldre. Vi var på Hornemannsgården, Hans Petter. Og så det som kom opp der da, det var en som bodde, ja, bodde oppe på Byåsen en plass. Jeg kan ikke si oppe hvor jeg bodde. Men i hvert fall, så sier hun at det er ikke en vits å sende sånne digitale meldinger til meg. Om at det er aktiviteter i bydelshuset her og bydelshuset der. For jeg er ikke digital. Jeg finner ikke noe informasjon. Jeg har ikke en type mobiltelefon. Eller jeg går ikke på nett og leser om ting. Hvis dere får tak i meg, så må dere enten bakke på døra mi. Eller så må dere henge opp plakater på nærbutikken. Det er faktisk sånn at vi må ikke ta for gitt at alle er digital. At alle finner de løsningene. For at vi har blitt veldig, veldig digital, og vi tar for gitt at folk finner en informasjon. Så det her er det å på en måte kommunisere og treffe på en god måte, det blir viktig fremover. Økonomisk bærekraft forklarte jo han, Hans Petter, veldig godt, at det dreier seg om å ha aktivitet, et oppegående næringsliv, sånn at vi får skatteinntekter, sånn at vi kan drive en god kommune, men også at vi ikke bruke opp de pengene vi har. Altså, vi har jo et oljefond i Norge. Det skal forhåpentligvis være til etter at jeg har gått av med den evige pensjonen, skal jeg si. Som jeg sikkert skal gjøre en gang. Men det kommer noen generasjoner etter oss. Fordi gitt at vi som den generasjonen som var der når de fant oljen, skal på en måte dra nytte av all den verdiene som er tatt opp der. Det kommer noen etter oss. Så at vi er nødt til å forvalte det økonomien på en god måte. Det er sånn som i husholdningene eller så. Det kommer noen år senere også. Så vi må sørge for at det er fornuftig økonomisk forvaltning. Og så er vi der er jo sirkulær økonomi og gjenbruke ting da. Blant annet, det er jo forferdelig dårlig. Altså, vi er jo forbruksverstingen i verden. Nederland, de gjenbruker 12%, tror jeg. Vi gjenbruker 2%.
Så mulighetene mange. Og vi har begynt å tenke på det. Vi tok ferd forbi det her nye sykkelhotellet som vi driver byggende på Løytnaven. Så ser dere at det ikke er allerede så ny material som det bygges da. Det er gjenbruk. Vi skal bygge nye skoler på Nidarvold, bruker vi mye gjenbruk. Når vi bygde skole på Lilleby, i stedet for å rive og bygge nytt, så flytta vi et bygg på, med handmakt da faktisk også, på Lilleby. Så det er alt er mulig. Ja, jeg skal ikke. Bærekraft er jo å ha folk til å hjelpe oss i fremtiden. At vi har de ressursene som trengs. Vi blir færre unger etter hvert. Hvis jeg sier 1,48 så aner ikke dere hva det tallet betyr kanskje, men noen av dere lurer kanskje på at, kanskje noen som vet det? Ja, det er det antall barn hver kvinne føder. 1,48 det er alt for lite, vet du. Det blir i hvert fall, folketallet går i hvert fall ned når det blir 1,48 hvis vi ikke importerer mye folk utenfra. For 10 år siden var det 1,97 som mest av 2, da er det sånn at du opprettholder befolkningen. Men når jeg vokste opp på 60-tallet, da var det 3. Så da vokste befolkningen. Så vi er halvert da. Og så må vi spørre seg om hvorfor jeg ble sånn, men sånn er det nå. Så vi må forholde oss til det. Vi kan jo ikke pålegge bilfolk av flere unna her. Det kan jo ikke bli noe påbud. Ja. Vi blir veldig mange flere fremover. Flere og flere eldre. Og så er det sånn at så tror vi kanskje at det blir mange flere som blir over 90 år, og de må trenge hjelp. Når jeg blir 90 år, så trenger jeg hjelp. Det er jeg helt sikker på. Jeg trenger litt bistand fra kommunen min. For det er ikke noe som teser at man trenger mindre hjelp til 90-åringen i dag, enn den 90-åringen for 10 år siden. Og vi må da sørge for at vi både har penger til å hjelpe dem, men også at vi driver våre helsetjenester på en sånn måte at folk kan bo lenger hjem. Jeg håper virkelig, da det var synd jeg ble 90 da, men jeg håper virkelig at du greier å rike oss sånn at jeg går for den hjelpen jeg trenger da når jeg når den hjelpen. At det er noen sykepleiere og sånt som, ja, som gjør det. Dette er det som de fleste tenker på når vi snakker om bærekraft. Det er klima og miljø, og det er viktig. Det er mange som benekter at det er klimaforandringer. Høsten her tilsier noe helt ærlig at det er faktisk klimaforandringer på gang. Og ikke bare her. Og det er klart at det er et sånn, hvor mye tåler kloden vår, må vi spørre oss om. Så har vi kanskje vært litt likere nå under pandemien, for vi har flygget litt mindre. Og vi har roet oss ned litt i en periode. Men vi har utfordringer. Og det var jo nettopp et møte i Glasgow, det klimatoppmøtet. Der man ble enige om at vi skal i hvert fall jobbe knallhardt sammen for å nå det. Så vet vi at klima og miljø kan stå mot hverandre innimellom, som det gjør på Fosen for tiden. Det er klimamessig fornuftig å bygge vindmøller, mens det er ikke nødvendigvis miljømessig bra. Så det er, noen ganger så er de her målene motstridende. Og sånn er det også når vi skal jobbe med planer, at du faktisk kan ha motstridende mål. At noen mener det er bra, andre mener det ikke bra. Sånn er. Ja, den der skal ikke gå inn på. Nei. Men der er det et fint bilde. For det er byen vår igjen. Og det er jo det her vi skal gjøre det. I byen, i Trondheim, vi har jo helt unike muligheter til å gjøre ting som man ikke kan gjøre andre plasser, fordi at vi har det kunnskapsmiljøet, og det næringslivet, og det for den del offentlige pådriverne som vi kan få til ting her. Og vi har jo allerede fått til mye spennende. Men det som er så bra da, er at vi kan utvikle både produkter og metoder i Trondheim, som vi kan selge til en hel verden. Ikke for å bli kjent, men kanskje også for at vi kan drive verdiskaping på det. Det er ikke gære å tjene penger.
det er greit å på en måte skape verdier, i hvert fall hvis det kommer jordkloden til gode, tenker jeg. Var det noen kloke her? Jeg synes det er vanskelig å snakke om bærekraft. Men det var veldig godt å snakke om bærekraft. Og til syvende og sist så er det igjen tilbake til på Tale på 4 og Vilde på 6. Hvordan de skal ha det når de blir voksen og når de blir gammel. At de har det like bra som oss. Takk.